Programmet presenteres av Stensås Reinsdyrslakteri, Halsand Kjøtt, Dalpro, Berg Gård og Dolmøy Seafood. Hei og hjertelig velkommen til Kort og Godt her på Matfestivalen i Trondheim, Trønders Matfestival. Flotte greier. Mitt navn Robert Mære, og siden av meg har jeg beste kameraten min, Lars-Erik Westerland. Yes! Hva skal vi lage? Du, vi skal lage masse forskjellige retter, men jeg synes jo det en ære å få stå på Trøndersk Matfestival og lage mat. Endelig! Nå har vi laget 150 episoder med TV. Alt handler om lokalmat. Og nå er vi på Norges største matfestival. Og beste. Og beste. Du, vi skal åpne med en rett. Det vi skal forene en del veldig, veldig bra leverandører. Forene, ja. Oh. Røkt laks fra Garnviks røkeri. Oh, det var helt fantastisk. Da har en, årets produkt i år, 2023. Fantastisk røkt laks. Klassisk røkt laks, vil jeg si. Jeg snakket med en i går, og han sa til meg at han skulle bygge ut noe. For å få plass til alle diplomaen. Ja, men han... Det er et prisdryss som det prisdrysset han har opplevd under matfestivalen. Det er bare å ta seg kapsen for det, altså. Men litt egenreklame, ja. Her er det jo den fantastiske kort og godt akkevittlaksen. Ja. Og den vann jo det norske måltid. Ja, det går godt. Det er høyt opp for oss, altså. Så løp og kjøp. Vi skal kombinere den laksen sammen med hytteost eller cottage cheese fra Røros-meriet. Vi skal bruke frøyaflak, det er knekkebrød med masse tang, utrolig godt. Og så skal vi pakke dere inn i kinesisk pasta. Selvfølgelig, det gikk veldig nordisk nå, og så kjopt østen. Og skal vi lage en saus som er basert på fjordsider, en fantastisk god sider som vi oppdaget for 10 minutter siden. Vi må bare flette den inn. Det er en gjeng fra Øre som driver med her. Og vet du, de har 7500 egne tre. Og hold deg fast, de er 2 stykker som gjør alt. Det skulle jeg si, det er jo ikke sånn som oss, for vi har jo hjelp. Dere gleder oss til. Men det funker veldig godt som erstatning til hvitvin i en saus. Ja. Så får du sånn eplaroma, det funker det. Og du får kjøpt det på Pole. Det selges på Pole. Du, vi må begynne på begynnelsen. Vi skal kutte den her i terninga. Små biter. Hvis jeg får en liten bolle der, Robert Mare. Ja, da er det liksom dere med liten. Er dere en liten bolle? Nei, dere er en bolle. Dere er en bolle. Skjønner jeg som kan. Sånn, vil du ha en snei, eller? Jeg vil jo alltid ha en liten snei, for vi må jo kvalitetssikre at her er spiselig. Det er godt, vet du. Jeg skjønner jo at dere er vin. Ja, ja, klart det er vin. Men det smaker fantastisk godt. Ja, til slett. Må ikke bruke opp alt da, vi må smake litt etterpå. Se der da. Jeg skal ikke lage så mange vondtånd, men det holder her egentlig. Vet du, jeg bruker alltid skjæren på skjeva, ja. Men det blir bare kloss. Ja, men det gjør jeg jo når jeg skal skjæren til pålegg liksom. Ok. Så du kan bare legge den her. Putt den i lomma, eller? Putt den i lomma. Finkutten, eller grovkutten om du vil. Det var litt taco-kutting, synes jeg også. Ja, men jeg vil ikke at den skal... Det skal ikke være liksom krem inni her da. Så nei, det skal være litt skjønk. Det skal være fisk. Ja. Det er havets gull, ja. Det er havets gull, ja. Vi har fått kritikk for at vi bruker caps. For at dere ser bare sånn. Så jeg skal prøve å... Det kan du også sikkert gjøre. Jeg vet ikke, det bryr jeg meg ingenting om. Sånn. Cottage cheese. Magerost. Er vi på lønningslista til Rørosmeier? Dere bruker vi jo hele tiden. Det er det beste. Det er så... Det Meier er i verdensklasse. Ja. Og så er trøndersk. Jeg synes det har en verdi, altså. Du kunne ha brukt en kremost. Hvis du ikke får tak i cottage, så kan du bruke Philadelphia og sånn. Men det blir litt for fett, for laksen er fett. Du lager en smørsaus, og da er det godt med noe som... Altså, alt kan ikke være fett. Nei. På en måte. God skje med OB-er. Sånn. Det var egentlig 2 skjeer da, men jeg vet definisjonen. Har du smakt det eller? Ja, ja. God skje, jeg vet det. Jentene mine er veldig glad i dette her. Det er utrolig godt. Kjempegodt.
Og så har vi, vi har litt dill. Åh, sukk, foretak, jeg kan gjøre det. Ja, du må kutte det. Sånn, ikke for mye. Men. Det jo klassisk sammen med rekalapp. Du har jo en sånn, du har jo brukt det i kokkelæra mange ganger. Det var jo eneste ja. Du hadde. Når jeg gikk i kokkelæra, så kunne vi velge mellom dill. Altså, det var ikke noe annet. Og dill. Det er sant, vi hadde dill, uante mange dill. Og så hadde vi... Så hadde vi kruspersille. Det var liksom det vi hadde. Salt og pepper. Salt og pepper. That's it. De fire store den gangen. Og grillkrydder. Og grill. Men det har du aldri brukt, tror jeg. Nei, jeg har ikke. Nei. Oppi her, for å få litt sånn flyt, ja. Det er veldig fort gjort å bruke olivenolje. Ja. Det har vi antageligvis ville gjort frem til nå. Han kan ikke bare lage sprit, han Svein og ko, altså. Innerøy, eller Bergård. Og Innerøy Brenneri. Ja. De har slått seg på rapsolje. De lager en fantastisk kaldpresset rapsolje. De dyrker egen raps, de presser den, tapper den, de gjør alt selv. Og det er ikke olivenolje, men det er rapsolje, som er fantastisk god. Se. Bittelitt. Nå gråder det også. Jo, men det igjen. Det er kanskje litt kraftig. Det må ikke bli for fett. Nei. Men hva gjør du for å få litt syrebalanse? Skal du oppnå noen sitron, eller skal du oppnå eddik, eller hva gjør du? Vi skal lage en saus som er forholdsvis syrlig. Ja. Det er der den kommer. Ja. Skal pakke dere inn i Nevanton pastry. Og dere får du faktisk kjøpt overalt nå. Før var det jo... Nei, jeg tror ikke du får kjøpe. Du må gjøre kanskje. Ja, du får det overalt nå. Før så var det jo innvandrerbutikkene som hadde dere som spesialitet. Nå tror jeg du får det også på Rema og Kiwi. I hvert fall på meny, vil jeg tro. Ja, det er godt mulig. Muligens vi ikke har dekning for akkurat dere der, men sånn blir det. Sånn. Robert Mære, hvis jeg kan få... Hvis du klekker ett egg til meg over der. Ja, du er sikker på det? Nå skal jeg lære dere en måte å ta egg på. Ikke gjør sånn, men gjør sånn. Da blir det med eggskal. Hva du vet? Hva du kan? Det er tullet, ass. Du, jeg skal pakke dere inni den pastaen. Syltyn. Du kan godt lage pastaen selv, men... Det tar jo en... Nei, det er for mye jobb. Oh. Rett og slett for mye arbeid. Skal vi lage seks sånne? Ja, du er reus i dag. Det er tre til hver dag, Robert Mære. Så det er det. Så. Da legg den i systemet ditt. Ja. Slå sammen egget bitt litt. Det heter ikke å røre ihop, det heter å slå sammen. Det heter ikke å røre ihop en bernese, eller det heter å slå sammen en bernese. Så. Der ja. Der kommer de flyvende heltene nå, Ilse, og passe her. Du, egg på fingeren. Det er lim her nå. Her er limet. Uten det så vil ikke dette funke. Vi har jo laget tilsvarende retter før med sånn vondtånd, men da har vi alltid frittert det. Nå skal vi koke dem. Det tror jeg vi har gjort. Ja, det mener jeg, men klart vi har laget 150... program. Ja. Så for en kjent seer, så kanskje at det har jeg gjort før. Ja, men vi viser bare at vi har menneskelige trekk, synes jeg. Det er godt mulig, men ja. Den kombon her har vi aldri gjort før. Men det eneste, vi har muligens også puttet pizza inn, eller det er kanskje det eneste vi ikke har gjort. Du elsker jo den måten her å lage mat på, ja, jeg vet det. Ja, jeg synes det her er for meg, det er matlagen, altså, det er håndverk, det, ja. Det smaker godt. Og så tar det litt tid, står det, og fepler litt, og ja, her er bra. Kanskje... Håper en liten side der, mens du hjelper å ha det litt hyggelig. Det er, jo, det er jo fint. Sånn. Der, ja. Skal vi ta det fyllet? Laka legget inni, og så kommer jo litt dere håndverket etterpå når du skal bruke, liksom, å bygge opp dere tårne. Og så litt sånn triks her nå. Det å ikke ha putene for fyll. Hvis du bretter, hvis du har for mye fyll inni, så er det håpløst å brette. Ja. Så du må være litt sånn... Det blir litt som å ha på seg en trang bluse. Ja, faktisk. Det blir litt sånn... Litt sånn pølsskinn, ja. Litt sånn pølsskinn, ja. Konfirmasjonsdressen jeg ikke på. Eller bajonskjenk. Sånn. Ikke noe salt oppi. For laksen har nok salt i seg, så det er trengt. Nei. Nå skal vi brette dere hjørne mot hjørne. Sånn.
Vet du, det tullet jeg så gjerne holder på med, altså. Det Hvis du gir meg melet, da. Ja, for det der trikset kommer inn nå. Ja. Det veldig smart å ha bitte liten mel på fingrene. For da får du liksom litt mer sånn kontroll på det. Man passer på å vaske deg melet hvis du går ut blant folk, så kan plutselig bli... kommer en vekter og tar deg inn. Sånn, hjørne mot hjørne. Så her du. Og så er det også viktig at de blir tett. Hvis de ikke blir tett, du skal koke dem med vann med litt smør, ja. Så trekker vannet inn i, så blir det alt bare sånn soggy. Ja, ja. Det må være helt tett. Og her tar den tiden det tar. Ja. Men det er jo trivelig da. Ja, det er det som man gjør etter selv da, vet du. Men du har hatt godt forhold til matfasene. Du har jo stått og selt i dine yngre dager. Ja, jeg... 15 år kanskje. Jeg vet ikke hvor lenge her. Vi var med fra dag 1 egentlig. Ja. Vi har min søster på Sæter gård og har vært med på det folkelivet i alle år og det litt som sånn begynner å nærme oss målet når vi får endelig lov til å komme her og lage mat. Altså for, som sagt, altså, vi har jo laget mat til veldig mange av leverandørene som på festivalen har vi laget mat av i alle episoderne våre i mange, mange år. Så det liksom back to Mecca da. Så nei, veldig, veldig bra. Vi har jo drømt om mer lenge å få lov til å komme hit og lage mat. Ja. Og i år så løste det seg. Ja. Det var enorme logistikkutfordringer med oss, vet du. Vi er jo 40-50 mann på tur, og så... Nei, ja, men det er noe med å stille seg midt i gata og lage mat, det er ikke så... Det er ikke alltid like lett. Nei, det er ikke. Men vi får det til. Sånn, sisten. Og som sagt, den må være tett, altså. Hvis ikke så blir jeg... Ja, den må være helt tett. Det er avgjørende. Og så tåler det ganske mye, så gjerne bruker litt sånn kraft. Ja, muskulatur, sånn, ja. Ja, veldig sånn bestemt når du pakker den, da. Det var en liten luring som ikke var tett, så ja. Det litt som sånn. Meg, da. Vi ikke riktig tett vi, eller? Sånn. Smart å ha litt mel på fjøla, for de skal ligge i noen minutter mens vi lager sausen. Det blir litt sånn pizzadein som du legger på bare bakke, der, da sitter den. Ja, det sitter bom fast. Sånn. Der ja. Saus. Syrealternativet. Vi skal lage egentlig en smørsaus, men vi skal gjøre litt enklere for oss selv. Så bruk litt fløte. Det er bare enklere. Bedre også. Litt mer løk. Altid en løk. Jeg regner med at du skal ha smør også. Det skal jeg love deg. Det kan du bare avduke den der du. Kleto, ja. Du skal, ja. Skal du ha hele den, eller? Nei, jeg skal ha noen biter, ja. Nå finkutter løken. Og da, når vi lager smøse, så må det være finkutter. Og nå snakker vi finkutting her. Ja, vi må hit. Det er såpass, ja. Hør på folkelivet her. Ja, herlig. Helt utrolig, altså. Sånn. Nå snakker vi finkutting. Ja, men hit må vi, for da... Ja, ja. Og når du lærer teknikken her, så kan du gjøre noe helt annet mens du kutter. Har ikke noe å si. Du ser, jeg har også prøvd å kutte av meg fingrene. Det er skummelt. Jeg ser du prøver liksom å vise det. Pass på når du kutter av deg. Det er veldig fort gjort. Ikke gjør det med mer at du har trent på det. Nei, ikke gjør det hvis du ikke. Hvis du er utrent, så ikke gjør det. Du, vi skal bruke den her. Sideren. I sausen. Jeg tror den kan være litt potent, så pass på når herren går i taket nå at du treffer enten meg eller deg. Jeg håper jo det. Ja, ja. Den var potent! Jesus, jeg skvatt! Men nå våkna vi. Nå våkna vi. Jo, jo. Men det greit, det. Ja, vi ble litt advart at den var potent, men ikke så potent. Kukenskatt. En glovarm kjele. Siden nedi. Koke med en gang. Sånn. Skal bare vaske opp litt der. Jeg kjente at jeg våkna da, men det er godt da. Altså, vi var jo litt helvsent oppe i går og ut og danset. Men det skal sies at vi møtte jo produsenten her for 10 minutter siden. Ja. Ja. Vi skulle jo bruke hvitvin, men når det finnes lokalt alternativ, ja, selvfølgelig så gjør vi jo det.
Løken ble litt sånn predynka i Det gjør jo skyde. Ingenting. Gjør ingenting. Her skal vi koke inn. Altså, litt klok av skade. Ikke stå over når du gjør det der. Det jo helsefarlig, vet du. Må ha hjelm når du med deg. Du, vi reduserer den. Vi rydder opp litt. Reduserer, det vil si at vi skal... Koke det inn. At det skal bli mindre av en. Skal bli mindre. Skal bli noen dråper igjen av deg. Så det blir en kostbar saus. Det blir en dyr saus, men det blir utrolig godt. Og så skal vi rydde opp litt, og så er vi straks tilbake. Ja, folkens, da er vi endelig tilbake etter en lite... Jeg har vært på traumebehandling, for det ble jo en kjempesmell som før pausen. Men det går bra med oss, Lars-Erik. Jeg var jo forberedt, men det går veldig bra. Ja. Men, og det lukter veldig godt. Og nå har det blitt redusert ned i løken. Nå er det nesten ikke noe igjen. Det var en par gode glass ned her. Vannet til vanntånd. Litt salt. Men du, her er jo... Norsk salt. Trenger ikke bruke Maldon, gjør det? Nei, vi har brukt Maldon i alle år, for at det er litt sånn fint og flott og fransk. Men norsk havsnø, utrolig fint salt, veldig bra. Salt er salt. Ja, du kan godt si det. Du, helt bort, litt fløte. Sånn. Reduser igjen. Runde to. Runde to. Og så skal vi dyppe vanntånden nedi. Litt forsiktig. Der ja, se her du. Og veldig sånn gentle koking her da. Ja, ikke fosskok. Det er ikke som egg, for å si det sånn. Nei, men det er veldig lite mat som har blitt godt av å bli fosskokt. Ja. Jeg vet ikke om en ting er det som har godt av å bli fosskokt. En egg da? Jeg har poenget. Skjer litt det blir ikke varmere, så. Nei, det blir ikke. Nei, ja, det er sånn. Hvor varmt kan det bli? Nei, det blir 100 grader. Det blir 100 ferdig med det, men det blir mer bølga da. Her ja. Sånn. Fløten koker. Vi skal begynne å piske litt smør. Gullbarn. Gullbarn. En visp. Får jeg gjett... Nå kan du ta en skje, du. Og så tar du litt og litt. Av dere? Ja. Gjør jeg rett nå så du hudfletter meg. Det skjer hele tiden. Jeg tenkte ikke det var så grådig. Sånn, ja. Sånn, ja. Og poenget nå, hvis du har for mye smør, for på kort tid, så sprekker det. Litt samme som bernes. Det balanser så, tenker du nå. Oi, det var ikke meningen. Du skal slå den der, du. Jeg driver og slår opp en, skjønner du. En til, en til. Det er nok. That's it? Ja, nok det. Vi har en, ja, det er jo ca. 20% av barna. Jeg pakker den ned, jeg vet vi skal bruke den på absolutt alle måltidene. Det skal jeg love. Sånn. Der ja. Dill. Kreativt igjen. Jo, men dill til det her, vet du. Ja, det er bare, jo perfekt til laksen. Og... Det er bare helt rett. Jeg har jo nevnt til deg at jeg er så glad i dill på. Ikke så veldig glad, men sånn litt glad i dill på pizza. Det er jo... Det tror du ikke noe på, men prøve. Kjøttdeig og tomat og dill. Ja, det... Se for deg, han er den som fant opp lutfisken. Det må jo begynne en plass. Jeg tror ikke vi husker for den der, men jeg. Jeg tror ikke jeg det. Men det var ikke det som var poenget. Jeg vil prøve å bygge opp om dill. Smak på den. Ja. Om vi begynner å... Begynner å... Det begynner å bli det, en liten snei av en sitron. Hvorfor bruker du sitron oppi nå? Jo, for jeg synes det mangler siste giret, på en måte. Toppen, ja. Toppen. Så. Og nå skal vi gjøre noe rart. Oppi her skal vi ha halve bringebær. Den så jeg ikke kom. Nei. Men bringebær i en sånn sammenheng har en fantastisk sødme og en fantastisk syre. Og derfor vi bruker den. Men det var ikke med mye. Det var bitte litt. Og du synes det var rart med å dille på pizza? Ja, faktisk. Så synes jeg det, altså.
Men akkurat på det punktet, som en del andre punkt, blant annet den der rockefòr-ostehistorien vår, så er det lov til å være enig om å være uenig. Sånn. Bitte litt bringebær. Hva er det sånn da? Bitte litt bringebær. To tallerkener, Robert Mære. Talika, som vi ser innant. Der. Nå er jeg spent. Så har jeg med... Det er liksom ikke det bestemte det ultimate kjøkken å stå sånn, men det, jeg synes det har gått ganske bra så langt. Ja, det synes jeg også. Og så her det. Sånn. Det blir jo som en ravioli, sant? Ja, ja. Hva skal retten hete, da? Har du tenkt det? Vet du, det har ikke jeg tenkt. Nei. Det har jeg virkelig ikke tenkt på. Kanskje du har noen forslag? Laks i pledd, eller røkt laks i pledd, eller... Garnvik take over the world. I pledd, ja. Laks i bluse, tror jeg vi kaller det. Der. Og så drapper du litt opp her, da. Masse saus. Med de små bringebærene. Det er jo fint, da. Det er jo... Ja. Her, røkt laks fra Garnvik, blandet med cottage cheese fra Røros-meriet. Grønnsaker fra Rågo fra Frostam, alt andre bringebærene. Ja, ja, ja. Smør fra Røros og kinesisk pasta, vi er innenfor det. Ja, ja, ja. Og sprengstoff ifra Øre. Sprengstoff fra Øre. Og med det? Vi må smake. Vi må smake. Vi kan jo lett andre få den, så kan vi smake litt på det her. Noen må jo gjøre dette her. Det er så god for det. Dammen, vi er god. Jeg skal prøve den bringbæra litt. Det funker. Ja, det funker. Det er litt frekt. Det er friskt. Utrolig friskt. Og så forventet du det. Nei, det er akkurat det. Veldig bra. Du, Ess, du vil si hva du kom med. Ja. Og takk for denne gang. Programmet presenteres av Stensås Reinsdyrslakteri, Halsand Kjøtt, Dalpro, Berg Gård og Dolmøy Seafood.